alltid lett å ta steg. Jeg begynte å studere på UiA fordi jeg vil utvikle meg som musiker og låtskriver da. Som låtskriver så er det fine muligheter til å utvikle seg, for du kan få innspill fra lærere som også holder på med låtskriving og kommer med innspill. Det er tilgang til to flotte studio, øvingsrom. Det har alle fasilitetene du trenger for å spille inn musikk og for å øve. Når jeg er ferdig på UiA, så sitter jeg igjen med mange gode vennskap og kollegaer som jeg kan jobbe med lenge fremover.